Det klarer jeg å få det der. Det var bare at tiden gikk ut, jeg følte ikke helt med. Så jeg måtte egentlig dø en gang. Litt kjærlig, men sånn er det. Og da! Den førsteplassen jeg fikk, faktisk! Jeg fikk førsteplassen der. Jeg har førsteplassen. Det er ikke mulig. Jeg må ta ordet om to ordet. Hvor er du? Ah, jeg tok ikke ordet. Det er ordet, altså. Du får ikke. Han har ikke fått nok på plass her. Men der har jeg. Kom til meg. Yes! Har du første bas? Jeg fikk ikke noe XP. Hva er rank? Også må vi ta den en gang. Eller bare vente. Nei, jeg skal ikke dø. Jeg skal ikke dø. Og de har fått en våpen og redde det. Yes, jeg fikk svært det først. Jeg har ikke poeng på det. Jo, må være gammel. Ah, jeg slår sånn til en okse. Okse tar meg nesten. Jeg får bra knockback på meg da. Åh, nå dør jeg så sinnssykt, like I said. Nei, jeg tar faktisk noen der. No. Det er bare fyrverkeri. Jeg skal ikke si det. Godt nyttår. Det er nyttårsaften. Hva er så der? Visste. Jeg kan. Ikke hva? Ikke noe. Han rekker meg. Jeg skal bare si det. Han rekker meg. Hei! Ingen er i veien for at jeg skal ta til båten. Han ble. Men du fuck opp! Jeg visste jeg skulle få sverdet. Goodbye, det er dobbelt. Ikke krim. Jeg tror jeg fikk en dobbelt. Oksa har mye knockback nå. Veldig mye knockback. Er du okse? Kom her. Okse? Du er oksa mi. Gå vekk der da. Der er mot oksa. Jeg skal ta oksa. Nå tror jeg. Først. Oksa drepte seg selv. Mm-hmm.
Halleluja. Bing, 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 bing. Jeg kommer bare så sint til min siste plass. Kan jeg få ett kill da? Nei, så snill. Ok, folkens, jeg håper dere likte denne. Hvis dere gjorde det. Så vet dere hva dere skal gjøre. Hvis dere har lyst, likte videoen. Da ses vi neste gang. Ha det!